Dette er Tysvær sitt svar på prekestolen, Sigmund. Ja, det er prekestol, og det er trolltunga, lille trolltunga. Jeg traff journalisten her i et reisemagasin, og hun så dette som lille trolltunga. Så dette er med Nedstrandsfjellet, er vi veldig stolte over. Støla-Nuten, Rossafjellet, Dalva-Nuten, Himakono. På 17. mai, når vi skal vise Tysvær, så tenker jeg dette er noe av det fineste vi kan vise frem. Hvor mange ganger har du vært her oppe? Jeg har ikke akkurat tale, men ja, en plass mellom 15 og 20 ganger, tror jeg. Det er jo en fin plass også, når du har gjester og tar og viser frem, men av og til så kjører vi inn til Guregjerdet, og så går vi opp derifra og kommer høyere på Nedstrand. Men denne plassen her, den blir nå godt tilrettelagt med ny tursti og i det hele tatt, så dette kan anbefales for mange. Sigmund er atskillig finere kledd enn meg. Du skal holde talen til dine sambygninger. Ikke gå for langt ut nå. Nei. Det er første gang i bunad for min del i alle fall, men sånt er det. Kjære alle sammen, kjære tysværbuer, kjære haugalendinger, gratulerer med dagen. 17. mai, vår nasjonaldag, feirer på en annerledes måte, i en annerledes vår, ja, i en annerledes år. Da måtte også talerstolen i dag bli helt annerledes. Her på en fjelltopp i Nedstrand, høyt til fjells, uten at publikum og tilhører kan være tett på. Slik har denne våren vært, der vi viser omsorg for andre og fellesskapet med å holde avstand. I disse telturtider er det kanskje naturlig å være på en topp. I alle fall har svært mange haugalendinger brukt våren til å besøke fjellet i den vakre kommunen vår. 17. mai er tog. Det hører opp, det leker, det er fellesskap og det er is. Verdiene våre om samhold har måttet vises på en annen måte. Viser fellesskap og brorskap med å være på avstand. Ikke være oppi hverandre, ikke kunne gi en klem og ikke kunne sitte tett ved siden av hverandre. I år feirer vi derfor annerledes. Men vi feirer nasjonaldagen, demokratiet og fellesskapet. 17. mai er barn og unge sin dag. Vi feirer samhold, likhet, frihet og fellesskap. Frihet for at vi kan leve fritt, og vi har nylig feiret 8. mai og frigjøringsdagen i dette jubileumsåret. Samhold. I dag så utfordrer vi alle i Tysvær til å vise nettopp samhold med å pynte rundt alt blir bra-plakaten på skolene våre. La oss delta alle sammen med dette, og la oss slå ring om fellesskapet som denne våren mer enn noen gang har stått frem som svært viktig for by og bygd, ung og gammel, ja alle sammen. Covid-19 har sett oss på prøve, men vi klarer dugnaden, vi klarer fremleis å ta dugnaden i lag. Men for mange har denne våren også vært vanskelig. Mange står uten jobb, og mange bedrifter sliter. Våre verdier har vi med oss, også i dag, på årets annerledes feiring. Jeg har tro på fremtiden, og håper stort for at vi snart skal få normalsamfunnet tilbake. Håper og tro er stor for at vi snart skal få gå i tog, være sammen og vise gleden med å nettopp være i lag. Ta del i feiringen av nasjonaldagen vår. Gratulerer med dagen, alle sammen.